Kaldt. Litt sånn rufsevær rundt omkring riktig nok, men og nå snør det noe helt sinnssykt her. Det har akkurat sagt ha det bra til Ali Sousa. Vi hadde en hyggelig frokost her i Rjukan. Rett ved stasjonen faktisk, togstasjonen. Så da tenkte jeg å benytte anledningen nå og gå oppover lia her, mot Selstadli først. Ja, dagen før hadde jeg møtt Ali og Susan og Lilla Mir på Stavsro, og der hadde vi overnattet. Kjempekoselig. Det hadde blåst noe vanvittig den natten, så vi dro ned til Rjukan for å spise frokost der. Ja, som dere skjønner var ikke dette en planlagt tur, men siden vi nå hadde spist frokost i Rjukan rett ved oppstigningen på ruta mot Selstadli, som fører videre opp mot Gaustatoppen fra baksiden, tenkte jeg altså at anledningen måtte benyttes. Planen var ikke å gå helt til topps, men få meg en liten tur i frisk fjelluft før jeg satte meg i bilen for å kjøre tilbake igjen til Oslo. Det viste seg at når jeg først hadde satt i gang, ble jeg mer og mer innstilt på å gå til hytta ved tårnet. Dette en relativt solid dagstur, der man først stiger bratt opp Såhemslian, før man passerer Trollkjønn og Selstadli og videre innover Gausdalen forbi Gråvåstaulvatnet, Fikskjønn, deretter i Trolls terreng før stien svinger oppover forbi Hovdenuten og videre bratt oppover til ca. 1600 meter over havet, der det flater ut litt, og man møter stien fra Stavsro, der folk flest kommer fra. Derfra det knappe 200 høydemeter til turisthytta ved tårnet. Ruta ca. 11 km hver vei og strekker seg over 1700 høydemeter. Været så som så, litt sånn yr i lufta. Det faktisk ikke så gæren temperatur. Mye varmere her i hvert fall enn det var oppe på Stavsro. Da begynner vi på bakken oppover her. Jeg ser jo at gutta som kom joggende har gått over i gåfart, og det ikke rart, det jo bratt her. Jeg har fått av en litt varm stillongs. Det var åpenbart ikke behov for å ha på seg det oppover her. Og det føltes i hvert fall bedre. Det litt varmt med ulltrøye her også. Men jeg har krabbet opp 150 meter straks. Så her utsynet. Så det bare å fortsette rolig. Rolig oppover. Det blir litt pusting uansett her, kjenner jeg. Da passerer vi den store steinen nå. Har gått opp 373 høydemeter. Og det har gått rimelig greit det her. Satte sekken på forsida for å ta litt av svetten på ryggen. Forhåpentligvis slippe å gå med klissvåt ulltrøye resten av turen. Da har jeg kommet opp bakken. Så her jeg på topppartiet før det går nedover igjen til mot Selstadli-området. Så da ser vi faktisk Gaustatoppen bak her. Det knitrer fra høyspentledningene. Det yr i lufta også. Men det ikke så gærent. Fuglene synger. Rimelig svett. 1 time og 11 minutter på klokka opp hit. Et toalettbesøk på vei opp her som tok noen minutter, riktig nok. Ja, da har jeg kommet opp til denne fantastiske bekken her, hvor det så vanvittig grønt og frodig. Så må fylle opp flaska litt, for den helt tom. Jeg vel egentlig litt dedrøk, fordi jeg drakk lite vann i går. Men her det jo lekkert vann, så her det bare å kjøre på. Ja. Fantastisk bekk. Kaldt. Da har jeg kommet opp i litt skikkelig ur her. Og ja, jeg jo på 1000 meter cirka. Jeg litt over. Og har nå god utsikt. Både sør og vestover. Og det jo litt småkjipt vær, ser jeg nede i Dalom her. Ser ut som det hørdregner. Men vi får håpe på at det holder seg lokalt, selv om jeg kjenner litt bris fra den retningen. Her det i hvert fall veldig fint å gå nå, så tenker jeg prøver å fortsette litt grann oppover. Og så får vi se, jeg har jo mer regntøy, så det bare å ta på det. Men jeg krysser fingrene for at det ikke skal begynne å regne. Da det snart bare rett opp, altså. Og da må jeg nesten bare komme meg til toppen, tenker jeg.
kjøpe en vaffel. Og så enten dunke over toppartiet, eller rett tilbake ned her. Vi får se. Det er jo heftig utsikt. Da har jeg kommet opp på flata her, så nå kommer jeg snart inn på stien som kommer fra Stavsro. Så da er det egentlig bare kort vei igjen til toppen, eller relativt. Kanskje 20 minutter. Ja. Toppen ligger i tåke, så det var jo litt kjedelig. Så jeg får se hva jeg gjør på returen. Jeg er ikke så veldig fristet for å gå ned samme vei, fordi den er så lang, den der flata som jeg har nå gått bortover, at det føles som man må gå veldig mye tilbake da. Så jeg lurer på om jeg kjører samme rute som Vian kjørte for et år siden eller 2 eller hvor mye der. Rett og slett ned til Svineroi. Og så bortover foran toppen. Bortover ned til Rjukan. Jeg får se. Utsikt fra hytta, her er det jo skikkelig snøvær. Så dette blir interessant. Da har jeg fått kjørt ned på en cola og 2 vafler med jordbærsyltetøy. Det ble ikke 2 vafler, men det ble 1,5, resten er i sekken. Og nå snør det noe helt sinnssykt her. Så det er ikke maksimalt gunstig kanskje. Men bare kjør på. Ja. Sånn ser det ut. Jeg drar ikke ned til Svineroi. Jeg drar tilbake, samme vei. For det er enklest å gå. Ingen voldsomme høydemeter. Det snør jo fint, så litt glatt og sånn. Men ha på noen klær, faktisk litt svett nå. Da har det heldigvis nesten sluttet å snø. Så nå ser dere GT-toppen i bakgrunnen. Og nå begynner brattbakken ned her. Så det er bare å kravle seg ned de første kanskje 100 høydemeterne, hvor det er litt kålete og deretter skal det gå ganske mye lettere. Så, men her er det blitt fint utsyn. Litt sånn rufsevær rundt omkring riktig nok, men ja. Ja. En dag i fjellet. Da kommer vi snart ut på litt bedre sti her. Ikke så grov ur. Men det er en drøy nedoverbakke som venter. Men heldigvis, regnværet, PT i hvert fall, det er nede i dalen. Og det er veldig fint. Det er greit å slippe høljeregn ned skråninga her. Så det er bare å sette i gang. Dette er jo autostrada sammenlignet med ura høyere opp. Dra kamera opp dit nå. Der oppe var det litt mer knot, fordi det var faktisk ganske glatt, så jeg måtte jo konsonere veien. Så det er litt deilig å komme ned på sånt her type føre og terreng. Så her går det an å lange ut litt. Det er nice. Det er jo veldig, veldig lekkert. Frisk og fin luft. Nå har jeg vært ute i 5 timer og 13 minutter. Ja, som sagt, her har jeg kommet ut på en skikkelig autostrada, så dette er jo utrolig komfortabelt. Man kan jo bare lange ut og bare slappe av egentlig. Men det er fortsatt mange høydemeter ned, så jeg skal forsere noen urer som er litt tekniske, så jeg kan ikke slappe for mye av heller. Men det er lenge lyst, og jeg håper å være nede om 2,5 kanskje. Nå står det 5:15 på klokka. Så da blir det spennende å se da, hvor mye det står på når jeg er nede ved bilen. Ved togstasjonen i Rjukan. Dette må være kanskje de flotteste bjørktrærne, fjellbjørk, på turen her. Mange fine, men disse er ganske rå faktisk.
Den er helt sånn oransjeaktig i fargen. Ja, da er det bare å begynne å forsere litt ur her. Den er fortsatt litt våt i det regnværet, så ta det litt forsiktig. Jeg gikk i uret her, så hører jeg plutselig noen stein som raser. Så ser jeg opp, så er det en stor elg som går kanskje 40 meter overfor meg i ura. Jeg vet ikke om den så meg, men jeg prøvde å fiske opp kamera. Da jeg hadde gjort det, så hadde den kommet seg rett bak den der knausen som er rett bak der i bildet. Ja, det er ikke så lett å se. Og nå er den egentlig ute av syne. Så jeg vet ikke hvor den har tatt veien hen, men det var jo ganske utrolig å se en stor elg i den her ura. Den er vel ikke akkurat, det er vel ikke akkurat et sånt terreng den løper i, så det er greit å ikke bli stresset her. Det har kommet ned i skogen her. Det er jo egentlig ganske trolsk, det området her. Mange trær som ligger strødd rundt, og ja, de trærne med mose på, de må ha ligget der kanskje flere 10 år, jeg vet ikke. Så det er litt kult. Veldig variert tur dette her, med tanke på terreng. Så, og nå har sola tittet frem, og det er jo utrolig deilig. Det er deilig å gå i dalen her, altså. Rolig vær og lyngen dufter, rett og slett. God lukt. Fuglene synger. Vannet ligger blikkstille. Bak har vi altså Gausetoppen. Ja. Ikke gærent. Det er kanskje en kilometer. Veldig ish. Bort til der det stuper ned til Rjukan. Jeg har hatt noen par relativt heftige krampeøkter høyt oppe i lia der, for vet. Det var nesten så jeg trodde at det ikke skulle gi seg heller, i store lårmuskelen på begge bena. Det har gitt seg heldigvis. Det er nice. Ja, det er akkurat passert stien som går mot Svineroi. På en måte på forsiden. Ja, det blir vel på nordsida. Østsida av Gausetoppen. Det vil si at nå er jeg på toppen av den lille kneika her. Passerte Selstadli i stad. Og her herfra går det bare nedover til bilen. Så det er jo litt deilig. Og da skal jeg vel ned jeg er litt usikker faktisk. Er det 400 høydemeter da? Cirka. Litt sånn halvteknisk. Det skal bli greit å komme ned til bilen. Så ikke ligge skjult på det. Men prøv å nyte nedover nå. Litt så fine utsiktspunkter noen steder her. Så. Ja, da har vi kommet meg til den berømmelige krakken. Benken. Jeg tror ikke jeg gidder å hvile på den. Jeg bare fortsette. Det er ikke den mest elskverdige stien dette her. Det må det være lov å si. Her er det rimelig greit da. Der var det skarp glatt ur. Det er ikke den
kuleste liksom, å skli på rumpa. Men nå ser vi i hvert fall Rjukan. Det nærmer seg. Så det er veldig kjekt. Det var litt bussing her nå. På slutten. Man kan i hvert fall si at det er ganske frodig her. Jeg tror ikke det er mangel på vann akkurat. Rene regnskogen. Der var vi nede. Ja, det smakte faktisk ganske godt å tråkke på litt asfalt nå. Klokka viser 7:45. 21,8 kilometer. Og la oss ta en titt på høyde. Totalt 1709 høydemeter. Det er jo litt. Ikke rart det er litt sånn smågående, kanskje. Så en bra tur. Sinnssykt bra tur. Veldig variert. Sinnssykt snøvær på Gaustatoppen. Og her er det ganske mildt og deilig. Så det føles bra.